lagt et meget godt grunnlag. 144 meter for å vinne renn omtrent med tre ganger 18 I stil. Han må jo ned mot 150 meter her for å ta Willingen Five Cupen. Kom igjen, Forfang! 4,2 på Stock. Kom igjen, stikk ut nå. Se bra ut. Kom igjen, kom igjen. Ja, da! Vi kan ha en norsk seier I generalprøven før Pyeongchang. Vi får to seier I Willingen. 144,5 meter. Det kan holde dette for Johann André Forfang. Skal han ta sin andre verdenscupseier? Dommeren kjapt oppe med 19 og 18 tallene. Jeg tror det går for seier, men jeg tror Stock vinner Willingen Five. Ja, det tror jeg også. Han får god stilkarakter. Det fortsetter jo fenomenal hopping her. Forfang flink til å bruke beina også det hoppet her. Ingen brems. Det ikke like rått som hoppet til Stock under tyngre forhold, men du verden Forfang. Han viser form og bygger selvtillit for hvert eneste hopp. Og det jo lekkert å se på Forfang her nå. Men han får jo veldig mye minuspoeng da. Kan den grønne streken lure oss litt her, Anders? Ja, det kan absolutt. Han måtte jo ned mot 145 meter med 3x18 I stil her da. Ja, hva blir dette? Nå jeg spent. Hadde 4,2 å gå på. Skal holde. Ja, vi får norsk seier! Vi får norsk seier! Og det Forfang sin andre I karrieren. Han vinner med 2 poeng. Og det så jevnt I Willingen 5, men det bare å gratulere Kammerstock med den seieren. Men Norge vinner begge rennene I Willingen, bare dager før OL. Ja, fantastisk morsomt å følge de norske utøvere nå. Du, verden for en bredde. Daniel vinner I går, Forfang I dag. Det fantastisk flott hopping. Vi vinner ikke Willingen 5, det gjør Stock.